Så i den nye oppdateringen til Fortnite så har de kommet ut med events. Forresten, hjertelig velkommen til Bygdal. Mitt navn er Fredrik. Det er veldig, veldig hyggelig å se deg. I dag skal jeg ta og teste ut Practice Tournament Solo. En skikkelig spennende match egentlig. Dette er også min første match av det her. Basically en helt vanlig solo match, bare at du får poeng ettersom du når 3 kills, eller 5 kills, eller 7 kills. Eller om du får et Victory Royale, whatsoever, og så kan du komme opp til 20 poeng. Eller maksen er 20 poeng i det tournamentet. Så det her er en veldig, veldig spennende match. Det går egentlig, det er en veldig, veldig turbulent match, kan jeg egentlig rettere sagt ta og si. Den går ikke akkurat på skinnene, den går litt sånn, den er på grenseland egentlig hele tiden på mellom liv og død, men jeg synes det var en kjempeartig match. Og slutten var veldig sjokkerende. Jeg ble tatt litt enig på senga for å se sånn der. Det var veldig, veldig artig. Jeg gleder meg masse til å vise dere. Håper vi kan nå 1000 likes på videoen. Ok, så vi skal ta og score en god del poeng da, så tenker jeg på en måte at ja, da bør vi være strategisk, og vi bør være smart, og da bør vi ta landet litt utenfor. Som for eksempel Risky Reels kan jo egentlig være ganske greit. Dere kan ta landet i retail, eller containerplassen, kanskje til mid-temple. Men jeg føler det rett og slett, for å være helt ærlig, at jeg ønsker å ta og lande her i Risky Reels. Rett og slett for at det er en veldig, veldig grei start opp og start på egentlig. Det er greit med loot, det er greit med ammunisjon, våpen. Du blir stekt liksom, du blir stekt for days, bro. Og så bruker det som regel å ikke komme så veldig mange folk der, som ser at jeg har litt annen mulighet, rett og slett, til å skaffe meg liksom en sånn godt starter da. Å fy flate, nå kjenner jeg spillet her, vet du. Hvor er det han da? Det var én spiller i hvert fall. Og så, ja, tror du egentlig var bare basically det. Herlig. Ok, så jeg er ikke sånn helt rutta på egentlig på hvordan det her event-greien går. Jeg vet at du kan få poenger og sånn her, og så kan du vinne sånn shiny pins og hele Himalaya og bare goder og fryd og gammen. Så får du masse kills, du vinner, så får du victory. Litt forskjellig egentlig. Synes det er veldig, veldig spennende. Synes det er veldig, veldig kult at de har med det her i gamet, for å være helt ærlig. Det gjør det på en måte litt enda muligheter på å gjøre flere ting da, rett og slett i Fortnite, så det ikke bare blir litt sånn kjedelig og monotont egentlig. 20 minutes later. Mashallah! Fy flate, Rocket Ranger. Ok, forhåpentligvis kommer denne matchen til å gå som bare den, at det går på skinna. Jeg skal ikke ta og dra ut tida så veldig mye lengre egentlig. Det jeg på en måte er på searching efter nå er rett og slett en shotgun. Altså, det er ikke noe annet jeg er på late etter nå. Oi, se her da, her er faktisk folk også. Hva i alle dager er folk her da? Aha, de teamer ja. Nei, der teamer vi ikke, nei. Ok, vi prøver. Skyt noen der. Kom igjen. Ok, jeg tror det tok den ut. Ok, i alle dager. Det der var egentlig bare sjukt lattis. Ok, let's go. Da har vi i alle fall en liten opponent. Jeg har ingen shotgun, men det er jeg sikker på den andre fyren har. Ja, det var så enkelt var det basically å ta den ut. Han fikk ikke, han kom ikke så lenger i forrige sånn. Og der var det, skal vi se. Skal jeg ta, ja vi gjør der, drit i duopistelsen. Jeg liker å bruke den som vet da. Men nå kan jeg bare ta og roe ned litt igjen i menn oss, for å være helt ærlig. Hvis ikke, i hvert fall med riften. Vi får ta og komme oss igjen videre i monsoon. Og så får vi se om vi vil ta alt folk også. Allerede ett kill. Det er ikke så alt masse, vi får ikke ett poeng av det her, altså. Det gjør vi ikke. Vi trenger litt igjen mer enn det her. Og da trenger vi å finne folk da. Ok, seriøst, hva som skjer da? Der ja, endelig, fy flata, kan jeg snakke om det, så skjer det, vet du. Herlig, altså nå hadde jeg seriøst gått gjennom halve mappet og ikke møtt på en eneste key. Så jeg bare, hva i svarteste Korea, folk? Ja, nå har de døva det. Og alle sammen. Får bare ta sammen om litt mer mats. Nå skal vi ta og gå fra den luringen som er borti her. Det som er litt artig da, det er at de, altså, alle sammen bygger jo fortet nå. Altså, før så var det liksom sånn, ah, det har begynt å bli så mange som bygger. Men nå er det, rett og slett på når jeg sa det, hvor alle sammen de bygger. Enkelt og greit. Skal vi se. Jeg er litt tvilsom på den der, ass. Ja, ja, da. Stakker da, vel? Ja, visst gjør den det. Visst ikke da. Uff, åh, du skal hardt da. Du skal jo sjukt hardt da.
Det var ikke en måte på, ok, det her er faktisk ikke bra. Det var faktisk ikke bra at den skal ha så mye, ass. Det var særlig skummelt. God dag, kompis. Nei, vet du. Ey, ett poeng. Tre eliminations. Den har jeg fått der. Ok, herlig. Ok, så i alle fall, der fikk jeg den første poeng i denne tournamenten, serien, whatever, hva den vil kalle det. En ting som jeg er veldig sikker på, en ting som er klart og tydelig skjer, det er jo at det er... Ok, han bare ga opp han der. Han der bare ga opp han. Han ga seg seriøst opp. Ok, det var seriøst litt sjukt. Han bare ga opp han. Han var sikkert tom for mass eller noe sånt. Altså, ikke noe sjanse igjen, så bare sånn, nei, det her gir opp, jeg har ingen meds, det er ikke noe vits som jeg har gang å prøve eller. Ok, der er det seriøst, det der har jeg nesten ikke opplevd, se her da. Det er jo sikkert han der med... Åh, what? Jeg plasserer du, vær snill da. Thank you. Æsj. Den der er ikke artig, ass. Den der er seriøst ikke artig. Ok, men jeg fortsetter med RPG'en da. Jeg gjør det. Jeg har veldig lyst på sniperen, men noen ting sier jeg bare det at... Nei, du må bare la deg gå, ass. Du må ha den flatveren for å... Hvis du kommer med situasjoner hvor det måtte er, du må kunne ha framover. Fikk poeng, ja. Der, ja. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Jeg vil gjerne fighte mot deg. Så må du gjøre det der, ja. Se da, nå skal vi triks her, nå skal vi triks. Som ikke fungert, siden han gjorde noe helt annet. Nå skal vi trikse. Følg med nå. Følg med nå, folkens. Følg med nå, følg med nå. Hei, hei!
Åh, hvorfor må jeg ha sånn heldig sånn løkkeshot som det er da, hæ? Her er bål. Her er ikke ute. Det er legit til energien din. Allerede. Kom igjen da. Hæ? Jeg har ingenting, ja. Jeg har ikke tid til å ta den der. Da mistet jeg alt åpen min. Jeg vet ikke om han har hatt noe som helst av... Hvordan i alle dager skal jeg klare det her med 145 i mats, hæ? Hvordan i alle dager skal jeg klare det her med 145 mats? Det er ingen medisin, ja. Det er ingen medisin. Ingenting. Det er bare å gjøre det. Ingenting. Ingen mats. Ikke noe liv. I det hele tatt. Ikke muligheten for det. Har ikke en sjanse, eller. Da er det bare opplagt at jeg blir kraftaid på den her, ass. I alle fall, det var min første match av... Fantastiske game on her. Fantastisk, fantastisk match. Det er to spillere igjen. Om den er sur? Ja, den er veldig, veldig sur. Den er det.